Minst mulig. Hvor mye skal kutte, sier du? Ikke mye, ikke mye. Bare viskelør, jeg lover. Å, du er vel en kjernekar. Ja, du er grei, jeg vet ikke. Det er noe jeg gjort for meg. Altså, tenk positivt, mann. Positivt? Det går rundt som en papegøye på hovedet. Ja, ja, men så kan du tenke på alle du kan glede. Glede, ikke da? Og tenk så festlige vi blir på neste bystyremøte! Og du, den terminalen du vet, du stopper den, ikke sant? Terminalen? Nei du, det kan jeg nok ikke. Og du, din rollsepåse! Kan skynde deg med å stoppe terminalen! Ja, ja, jeg skal se hva jeg kan gjøre. Men det er bare ikke godt nok. Hold ikke på en plass! Jeg vil kunne gå til en Kjell og drikke te sånn som før. Ja, men hva er Kjell med det å gjøre? Å, det har jeg tenkt å ta fra både gård og grunn, din rampegod. Ja, vel, jeg gir meg. Jeg skal stoppe terminalen. Det er bare det spiser på, altså. Bygger du flere sykehjem også, sånn at farmor min slipper ligge på gulvet? Ja, ja. Og hva med alle de som trenger hjemmehjelp? Typen til farmor min kunne trengt deg en hand. Ja, ja, sa jeg. Tusen takk for besøket! Og du, det ble 3500 kroner forresten. Pluss 50 kroner for ekstra servicen! Se det, nå kan du bare mot typen kose seg helt! Hva sier du, Rovik? Skal vi sette opp en ny time en gang, eller? Og ta med en ny time før valget til høsten! Jeg er politiker i Sandnes. Hvorfor det vil jeg altså si? Nå kan jeg juksa, lura og fjuska. Alt det gjør vi dussa ned. Nå har vi drukket alt vi får ned. For Ola Nordmann kan betale mer. Penger og makt jeg hadde lyst på, og helst privat sjåfør. Nå kan vi kjøre hvor hen det skal være. Champagne lar seg skyla ned. Dette her er med vindler mase hvert eneste år. Jeg kan ikke begripe at de plent skal forandre på denne skjulmeldingen hele veien. Er det for å forvirre folk? Eller er det for at disse kunderådgiverne på disse likningskontoret skal ha noe å gjøre? Noe må det være! Men heldigvis
så kjem han Jens Jensen og hjelper meg. Og så får han litt sånn spømmertry tilbake av meg. Det hender jo av og til at det er svinn i besetningen. Ja, nå kjem han lyst. Ja, det var i lukka du kom. Ja, du skal vel ha hjelp i år, tenker jeg. Ja, jeg har noen bilag som er litt vanskelig å få utgiftsført. Åja, er det denne her denne flotte turen til Bangkok med at jeg er ute og tenker på? Ja, den må vi se å få utgiftsført. Du, det var mye lekkert der. Men hvordan skal man få utgiftsført? Som så jeg kan se det, så må det enten bli på opplæring eller på faglige bistand. Hvem mener du med opplæring og faglige bistand? Ja, opplæring og opplæring, problem. Jeg ga det i hvert fall en kurs i. Og når jeg kommer til faglige bistand, så sier jo det seg selv. For at når jeg kom hjem fra Bangkok i høst og la meg i sengen til denne Gunnhild, jeg har jo utgjeringen min, vet du. Så tenkte jeg på meg selv. Ja, ja, Gunnhild, du er god nok, du, men fagfolk, det er fagfolk. Men du, jeg arbeider ikke, skjønner. Hvor skal jeg da få det til? Få det til? Er det problemet med potensen? Nei, hvor skal jeg få utgiftsført det? Å, spenten din fjose. Jeg fikk jo ingen av disse herrene lammersteigene med oss hjem, vet du. Enten det, eller så kan du utgiftsføre det på faglige reparasjoner av lekkasje i røyre. Hæ? Jeg synes da jeg drømte litt for det her en stund. Ja. Men jeg har et annet bilag som jeg tror skulle gå ganske godt. Ja. Jeg var en sånn underbuksebutikk for fin folk. Så tenkte jeg jeg skulle overraske kjæringer med noe litt raffinert. Jeg kjøpte sånne med sånne franske åpninger. Men jeg er krevelig klurer. Jeg bare en gutter i forhøyene dette i høyene! Men det var ikke den der sjøvennet. Jeg kan ikke begripe hvorfor de skal nappene på kjæring og ungene. Det fikk de i fjor, og bunnet har jo alltid vært. Ja, du vet der nede på Lingehus, Hannes, er de krasse og trege? Ja. Ja, det er sant det. Og her i Hannes, da har vi jo bare 20.000 skattebetalere, og da burde de i hvert fall kunne huske at det gjør noe de. Ja, selvfølgelig. Du, jeg har på andre siden jo, der er det for det meste inntekt. Ja. Du ser at jeg har rekt å få inntekt om jeg er ganske liten. Du vet, utedrift i Sirdalen koster. Utedrift? Ja, jeg kjøpte den her utdående 600.000. Og sier hva som rasser dyr og sag, mye trekker vi mange år fremme. Ja, men ikke lov til det. Å jo, jeg fører det på kundebehandling. Jeg må jo få lov å ta med alle de fornøyde kundene til Sirdalen. Alle seriøse firma i dag har firmahytte. Ja, du må passe deg, du gamle ytterligner, vet du. Ytterligner? Om du tror noen er interessert i å være like meg. Nei, du har et godt poeng der. Men jeg ser du har ikke ført opp noe på innbålet, så er det. Har du bil? Bil? Ja. Om du går ut og kattene, den gamle taunesen på 25 år er bil. Jeg vil katte den for en rostau. Og hauen ble det større, og bilen ble det mindre for hvert år. Derfor har jeg ført opp på svinn. God dag, Laura. Du, hvordan er det egentlig med deg i dag? Har du hatt avføring? Hæ? Jeg spør om du har hatt avføring. Om jeg har hatt føling? Hva er det for noe? Er det en hatt? Glem det, Laura. I morgen skal meg og Per Borten på fisketur. Ja, Per Borten? Ja, jeg var jo med Rikka i går. I en by som heter Oslo. Alt er mye større i Amerika. Amerika, Laura. Skulle ikke du egentlig ha på det nattøy? Hvorfor skulle jeg det? Jeg er ikke fine. Så er jeg klar hvis noe skulle skje meg i natt. Har ikke mor de fortalt deg at det er viktig med rene benklær? I går planta jeg en hekkmilefanter i hagen. Jeg lurer på om han vil blomstre til våren. En blomstrandes hekkmilefanter, Laura. Nå har jeg aldri hørt på baka.
Vet du hva jeg har hørt? At dotteren til paven i Roma er litt gravide. De sier vi er mest gravide om morgenen. Leira, nå gir jeg meg over, altså. Men du vet det, jeg har jo et som barnebarn, og han heter Thomas, ja. Han lukter jo slik i føttene, altså. Men han har nå i hvert fall en så stor fottransplantasjon. Han har plantet føttene. Og så det opp nye. Leira, nå må jeg snart få meg parasett, altså. Jeg får slik en migrene i hovedet av det. Skal du emigrere i Tore? Har du to hoved? Laura, om ikke du hører helt klart. Hæ? Om jeg fyller 30 snart? Ja, jeg er 99. Neste år fyller jeg 30. Thomas for the sjuke hus. Tarai, tarai, tai, tai. Der prøvde deg å lappa, så grøvlig faller av. Og Thomas hadde uflaks. Han ropte høyt, madame, de har joho, joho, joho. Joho, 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 sett fåke min bakfram, borgen! Og Thomas bor i skogen, for å hevne seg på Jan, og tøve midt på vinteren, og nå så den blei blå, jeg vil ha en blå ballon! Og Borkel gråt, og da snødde, og da blei sporsne, og da fann han ikke. For da kunne ikke sjå på sporo, kæva i en hatte gåsann. Tarai, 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 tarai. Du, rock'n'roll! Vet nå ikke jeg. Du, gå og legg på motorveien, skal jeg lære deg rock'n'roll, jeg. Matcher du den, Ponse? Slå den! Ja, lett! Flytt deg, kan jeg, kom igjen! Elendige gitar på griffer, skal jeg gjøre deg inn her! You got a Louisiana coast to New Orleans. We're back up in the woods amongst the evergreens. Stood an old cabin made of filth and wood. Lived a country boy, never jolly for good. Never ever learned to read or write so well, but he could play the guitar just like a ring in a bell. Go, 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 Johnny, go, go, go. Go, Johnny, go, go, go. We'll be right back.
Slå den, Ponse. Hæ? Slå den, Ponse. Hæ? Slå den, Ponse! Yeah.
poca de cañón mentiro. Me va lento, puede ver fantasía, fantasía. Oh, if we got all the homie lady, set the frío, score it close. Think the poca de cañón mentiro. Fantasy, fantasy, oh.